Essayets form og formål en debatt som fremdeles aktuell. Og i dag har vi med oss Marit Eikmo og Geir Gulliksen, to erfarne essayister, for å diskutere hva som gjør et essay godt. De skulle egentlig i samtale med Ida Berntsen, som dessverre måtte avlyse. I stedet har vi vært så heldige å få Kaja Skjerven Målerin til å lede samtalen. Kaja kritiker, forfatter og essayist, tidligere redaktør av Vinduet og redaksjonsmedlem av tidsskriftet Agora. I 2012 ble hun både kåret til årets kritiker, og hun fikk Anders Jahres kulturpris. Da gir jeg ordet til Kaja, som skal få presentere panelet ytterligere. Vær så god. Tusen takk. Ja, jeg kan ikke tenke meg et hyggeligere arrangement å bli invitert til å steppe inn på. Så takk for det. Og takk også for introduksjonen, Nina. Det skal også handle om essaystikk de neste tre kvarterene. Om hva det vil si å skrive essays, om hvordan et essay blir til, om hva sjangeren åpner for og ikke, og det skal vi forsøke å gjøre på en minst mulig abstrakt og minst mulig teoretisk måte. Det ville kanskje også overrasket de av dere som kjenner Geirs og Marits essaystikk fra før, om vi her skulle velge en veldig teoretisk inngang, for de skriver begge personlig og erfaringsnært. Men vil antagelig vise seg her på ulike måter og sikkert også av ulike grunner. Dere skriver også begge essays. Dere er også begge romanforfattere, og begge for tiden forlagsredaktører, uten at jeg av den grunn skal overdrive likhetene mellom dere. Jeg skal heller ikke kaste bort for mye tid på mine tanker om forfatterskapene deres, som jeg setter høyt. Men det jeg gjerne vil si, og som jeg tror betyr noe, det at når jeg tenker på essayene til hver av dere, så det første som melder seg i begge tilfelle et spørsmål dere selv stiller. Når jeg tenker på samtidsruiner Marit, som kom i 2008, vel, hvis ikke jeg husker feil, så det første som melder seg for meg det du sier når du et av essayene spør «Hvorfor jeg redd for noe levende?». Og når jeg tenker på boka «Kan vi gjøre det om igjen?», Geir, som vel kom i 2013, og som samler veldig mye av din sakprosa, så tenker jeg på spørsmålet du stiller i ulike varianter gjennom hele boka, nemlig spørsmålet «Er det sånn?». Og for meg så disse spørsmålene uttrykk for den grunnleggende utforskende holdningen dere begge har i essaystikken deres. Så jeg har lyst til å starte der med å spørre dere om hvordan dere jobber når dere skriver essays. Altså når vet dere at den teksten dere skriver på nødt til å bli et essay? Ser du på meg da? Ja, se for eksempel på deg. For Marit kastet det liksom til meg. Vil ikke svare først, ikke sant? Gå med klokka. Ja. Nei, nei. Ja, men jeg begynte å skrive artikler da, egentlig. I en slags desperasjon, tror jeg. Fordi jeg syntes at det var så få som skrev om det jeg var opptatt av. Og så har det liksom utviklet seg derfra. Og jeg tror generelt så det veldig sånn enkle, sånn grunnleggende materielle ting som avgjør om jeg tenker at det en artikkel eller et essay, og det at noen har spurt meg om å skrive det. Og så har jeg sagt ja. Veldig lenge så har jeg liksom praktisert en sånn politikk som prøver å si ja hver gang noen spør om å skrive noe. Nå har jeg gjort det så lenge, og noen ting har gått ganske bra, sånn at nå har jeg begynt å si nei. Det føles veldig rart. Og det burde jeg ikke gjøre, for plutselig er det ingen som spør lenger allikevel. Så det, men ja, i hvert fall. Det var et dårlig svar. Men allikevel, det jo noe med en intensjon. Altså, du vet at du skriver en artikkel når du har bestemt deg for å skrive en artikkel. Og det hender jo at jeg skriver om ting som jeg kunne skrevet om i artikler i en roman. Men da blir det noe helt annet. Og det
kan vi snakke mer om senere, men rota jeg bort hele tiden, egentlig. Nei, på ingen måte. Men bare for å gripe fatt i noe av det du sa aller først, dette med at du ville skrive om noe som du var opptatt av, som du følte at ingen andre var opptatt av. Hva var det da? Ja, det var for det første en sånn følelse av at ingen egentlig var ingen. At alt for få var opptatt av... av å skrive om litteratur på den måten som jeg synes at man burde gjøre. Det var det ene, og det andre har vært det som har med kjønn å gjøre, at jeg synes det har manglet en stemme, da, rett og slett for å si det litt patetisk, som jeg tenkte at jeg skulle prøve å påta meg og si, si noen ting som jeg mente at manglet. Og på en måte mener jeg begge deler ennå. Selv om, særlig når det gjelder litteratur, så synes jeg kanskje at det har skjedd veldig mye de siste 10-15 årene, at det har kommet så mange som skriver så godt, at det er kanskje ikke det så du, for eksempel. Så jeg kan ikke skylde på det på samme måte for å skrive artikler. Da. Mm. Hvordan har dette vært for deg, Marit? Ja, jeg tenkte på det. Jeg har liksom aldri bestemt meg for at jeg skulle begynne å skrive essayistikk. At det var noe jeg... Ja, nå skal jeg prøve å skrive et essay. Det er en måte som jeg har... Det er en måte jeg har utviklet... Altså, det er en måte å skrive på som jeg har utviklet gjennom hele mitt skrivende liv, da. Som begynte ganske tidlig som journalist. En sånn all-round-journalist, både kommentarjournalist, nyhetsjournalist, reportasjejournalist, og i reportasjejournalistikken så utviklet jeg nok en, noe som gikk mer i retning av det som jeg har forstått da. Jeg var mer essayistisk enn kanskje vanlig journalistikk da. Mm. Det er bare en måte å skrive på, en måte å være i verden på, føler jeg at det med å skrive. Altså, ja, det har vært en erkjennelsesform. Det å skrive er på en måte en erkjennelsesform som jeg på en måte har forstått er essayistisk. Så jeg har ikke bestemt meg for det, men når jeg har... Det har bare blitt sånn. Mm. Og for meg er et essay... Altså jeg skriver essay når jeg skriver om sakprosa. Altså, det er sakprosa, og så skriver jeg romaner også. Mm. Og så har jeg vel også forstått at de sjangrene, eller det å skrive sakprosa, det å skrive romaner, altså fiksjon, det er en måte å... altså, det utfyller litt hverandre. En kan utforske ting i fiksjonen som en ikke kan gjøre i essayistikken og omvendt. Mm. Så for meg som forfatter, hvis en ser liksom på at det er en forfatterjobb jeg gjør, det er en forfatterjobb, og alle disse tingene henger litt sammen. Og, jeg er ikke så veldig opptatt av å definere denne essayistikken, da. Men jeg skjønner det handler jo om at man går ut i verden, eller at man reflekterer litt over... Ja, reflektere over hvem man er i verden, enten som lesende, som skrivende, eller ja, hvem som helst. Mm. Det mener jeg i hvert fall er et viktig premiss, og at den har en sånn personlig tilnærming. Mm. Jeg tenkte vi kunne komme litt tilbake til dette som dere begge har vært inne på, nå dette med liksom grenseoppgangen mellom det skjønnet, altså, eller romanformen da, og essayistikken etter hvert. Men jeg har også lyst til å spørre deg det du sier, du nevner dette med reportasje, sjangeren da, for du skrev jo også en bok, altså før essaysamlingen din så kom du jo med en reportasjebok som heter Her nå, vel? Var liksom arbeidet med den beslektet, synes du? Eller er det vanskelig å snakke om det? Nei, det ser jeg ikke på som en del av det litterære prosjektet mitt. Det var jo som journalist, følte jeg. Men den boka ble jo viktig fordi at... den ble veldig viktig fordi at forlagsredaktøren i Samlaget oppfordret meg til å skrive litterært når jeg hadde gitt den ut. Og det hadde jeg kanskje ikke tørt hvis ikke jeg hadde gitt ut den boka. For det er bare det jeg mener, at ting henger på en måte sammen. Og reportasjejournalistikken er utgangspunktet for min essayistikk, sånn som den har utviklet seg i dag. Ja.
Dere har liksom begge nevnt dette med den personlige inngangen I essaystikken. Altså på hvilken måte dere personlige I essayene, vil dere si selv, hvis dere skulle si noe om det? Og hvorfor det viktig? Ja, det ikke nødvendigvis viktig, og det litt sånn... på en måte så, I hvert fall for meg, så har vel det da med hvor personlig og hvor... Det mange måter å være personlig på, og det ikke så viktig å skrive liksom om seg selv, nødvendigvis. Innimellom, jeg skrev et essay som het «Se min kjole», det var sånn, jeg skrev om meg selv. Og det gjorde jeg fordi at jeg synes det var noen sånne erfaringer av å skulle være mann som manglet, altså som jeg ikke så noen snakke om. Og som, hvor det var liksom hensiktsmessig å bruke meg selv, og det står jeg vel for ennå. Mm. På hvilken måte, kan du ikke, I tilfelle, ja. Det sikkert ikke alle som har lest dette, så kan du ikke si noe litt sånn mer konkret om akkurat hvordan de personlige erfaringene ble betydningsfulle I det essayet? Jo, det kan jeg prøve på, men jeg skrev det jo fordi det vanskelig å snakke om, vet du. Så det, ja, jeg skjønte det er en grunn til å få det skrevet. Det kan det er veldig lett å finne, faktisk. Det finnes både på svensk og engelsk og på norsk. Men det vel... altså, for det første så var jo rammene rundt det var at det var på den tiden da den der hjernevask-serien til Harald Eia gikk, en slags... ond og utleverende komiserie, sånn som jeg ser det, men som så ut til å handle om kjønn, på en måte. Og så ville jeg ikke skrive om det, for det var liksom nok om det, men det som skjedde da, det klima som jeg synes at vi levde I, da ble så veldig forsterket, den der følelsen av at verden skal være delt I to, at enten så du mann, eller så du kvinne, og hvis du mann, så skal du være sånn og sånn. Og jeg har alltid hatt problemer med å identifisere meg selv med det mannlige. Men jeg jo ikke kvinne. Jeg har ikke lyst til å være det heller. Og jeg vet at jeg ville hatt minst like store problemer med å liksom, identifisere meg med noe kvinnelig. Og så har jeg gjennom livet på en måte opplevd at jeg ikke alene om det. Og ikke sant? Ja, I kort form så det sånn. Det handler om... om å nyansere, da. Og jeg tror nok kanskje at veldig mye av det jeg har skrevet av essaystikk på en eller annen måte har hatt som intensjon I hvert fall å nyansere noe som jeg synes har sett ut som veldig sånn bastant påstander på det ene eller det andre feltet. Nå glemte jeg hva spørsmålet egentlig var. Det var utdypet, det har jeg gjort. Ja, ja det var veldig god på utdypet. Nei, det var det personlige også. Ja, ikke sant. Ja. Og det sånn som ting I norsk litterær offentlighet akkurat nå, så jeg litt sånn ubekvem ved liksom, å forsvare det at man må skrive personlig. Man må ikke skrive personlig. Og hvis jeg... Eller, altså... På hvilken måte det personlig, da? En del av de essayene jeg har skrevet, eller artiklene jeg har skrevet om litteratur, personlig på den måten at jeg har skrevet om det jeg har vært opptatt av. Jeg har skrevet om Thomas Manns, Josef og hans brødre, for eksempel. Så skrev jeg bare om det androgyne ved den Josef-skikkelsen I de bøkene. Dermed så har jeg meldt meg ut av liksom muligheten for å være en som skriver fyllestgjørende og totalrelevant om det verket. Jeg bare skrev om det som jeg synes at alt for få hadde snakket om, da, som en helt sånn påfallende side ved det verket. Da det klart, det veldig personlig, men jeg skrev ikke masse om meg selv, for det trengte jeg ikke gjøre. Det var mer enn nok å gripe fatt i den boka. Hvordan tenker du rundt dette, Marit? Liksom, for du jo også veldig personlig. Ja da. Og, både eksplisitt og mer indirekt, holdt jeg på å si, I essayene du skriver. Ja, og utgangspunktet jo veldig personlig. Altså, det er noe jeg har lyst til å finne ut av. En nysgjerrighet og så en åpenhet.
forhold til, la oss si samtidsruiner, vi skal ta være litt sånn konkret, så var utgangspunktet for, for den boka var jo at det, dette var et hotell, et 50-tallshotell som lå på fjellet der som jeg bodde, så jeg kjente til det fra, gjennom hele barndommen, det var et sånt gammelt luksushotell. Og det hadde stått sånn til forfall i 9 år når jeg bestemte meg som journalist da, i Bergens Tidende at jeg ville gå inn og se. Jeg var liksom bare plutselig sånn, jeg må inn og se. Det er jo dette fordomsstorheten. Og når noe har stått sånn stengt av i 9 år, så skjer forfallet utrolig fort. Så det som skjedde når jeg da kom inn og i utgangspunktet skulle skrive en reportasje, det var dette her... Det som skjedde i møte med meg og den ruinen, mine personlige minner, historien om selve hotellet altså, og hva det representerer av velstandsutviklingen altså, etter krigen. Og, altså, assosiasjonene fikk altså, følelsene ved å være til stede, ta på, kjenne på dette forfallet. Det inspirerte meg til å skrive mer, altså, flere essays om det samme. Hvor lå det hotellet, sa du? I Røldal, litt overfor Odde, mellom, ja, eller Seljestad, mellom Røldal og Odde. Så da valgte jeg altså å skrive om 11 til slutt ruiner fra vår samtid, som til sammen skulle representere ulike sider ved samfunnsutviklingen da. Sånn at det ble det, både en... altså tekster som handler om det å leve med tap og leve med risiko som det jo er, det er jo ikke ufarlig å gå inn i ruiner så det har på en måte det å skrive, altså hvorfor en skriver altså, for meg handler det jo veldig mye om å kanskje fylle inn det som er, altså hvordan lever vi med tomheten i livene våre det er en veldig viktig motivasjon for meg å skrive, sant? Altså, der noe føles tomt, så skriver man, altså der noe forfaller, der en ruin forfaller og blir borte, så skaper man jo noe nytt ved å skrive om den. Så, og pluss at det er en samfunnskritisk dimensjon åpenbart i disse tekstene. Så det var min inngang. Sånn liker jeg å skrive, og så sette meg selv i, på prøve da, i møte. På samme måte egentlig som jeg skriver om mine hovedkarakterer i romaner, som jeg vet veldig lite om når jeg begynner å skrive, men i møte med sterke bikarakterer, for eksempel, så blir denne hovedkarakteren til i scenen, altså situasjoner som oppstår. Det er en veldig intuitiv måte å skrive på, som er ja, som gjør at hovedpersonen i en roman formes i møte med andre, og sånn kan du også si at kanskje jeg, dette personlige eget i essene, også blir påvirket eller former og får erkjennelse i møte med omgivelsene da, eller for ulike fordommer som man må ta stilling til og ja. Og da er jo både skriftlige kilder og mine observasjoner like viktig kilde til kunnskap i den prosessen. Når du sier dette med at essayen er samfunnskritisk, altså i og for seg både hver for seg, men også samlet som bok, har du lyst til å si noe mer om på hvilken måte du selv tenker at de er samfunnskritiske? Men ja, det er jo en måte å se sin egen tid på, er jo, ja, altså det er jo å se den fra vrangsiden på en måte, for å kunne få et nytt blikk på den mer polerte siden, og det er jo ved å se på det vi lar forfalle, og ja, ruinene da, så kan er det en omvei til det vi lar bli stående da, for å si det sånn. Så det er litt samme tankegangen med mitt neste prosjekt, så jeg har tenkt å skrive om vinningsforbrytere, som jo handler altså, også om den samme interessen for det som er på the wild side, altså på den gale, på vrangsiden. Altså hva kan de som befinner seg på gal side av loven, hva kan de, altså hva kan vi gjennom de forstå av vårt samfunn på den rette siden? Og da skal du rett og slett samtale med ulike vinningsforbrytere? Eller nei, det er forskjellige innganger til det. For det er ikke noe intervjubok, men samtale er en av metodene. Så, ja. En annen ting er jo
Jeg har begynt på dette arbeidet. Jeg var jo hjemme hos han, Benny Bankbox, hvis dere husker han. Det er jo en veldig mytisk, mytisk forbryter. Så det er jo en ting er jo da den samtalen jeg hadde hos han, hjemme hos han. En annen ting er jo det bildet som media har skapt, historiene rundt. Altså, det er mange kilder til, og, ja, til den fortellingen. Da. Ikke minst min personlige erfaring med dette møtet. Jeg må nesten spørre dere, altså, tenker dere at det er noe ved essay-sjangeren som åpner for at dere kan si ting om verden som dere ikke ville kunne sagt i en annen sjanger? Altså, hvilke spesielle muligheter åpner denne sjangeren for? Ja, jeg sitter og tenkte på det når du snakket nå, Marit, fordi det som jeg opplever som så veldig start i den samtidsruinen, for eksempel, da, det er jo nemlig det at det er et språk som ikke er et instrumentelt språk. Det er et språk som er i stand til å ta opp i seg liksom, emosjonelle erfaringer. Og da ikke bare dine egne emosjonelle erfaringer, men når du skriver om Valens sykehus, for eksempel, så er det sånn... Ja, eller alt i de essayene der er et språk som tar opp i seg noen erfaringer som blir borte i de mer journalistisk-aktige tekstene som alle og enhver lett kan komme til å produsere som skriver også, ikke sant? Det tror jeg kanskje jeg opplever som noe av det aller viktigste ved essayistikk, da. Hvis vi skal snakke om essayistikk som noe særegent, annerledes enn artikkelskriving, så er det den at man klarer å skrive et språk som viser frem andre typer erfaringer. Jeg vet ikke om jeg klarer å gjøre det tydelig i dette her, men jeg kan godt holde på litt ting, men... Nei, det var fint, så det... Marit, ja. Nei, det kan jo selvfølgelig si det samme om dine essays, at det handler veldig mye om hva innsikt essayet gir, tenker jeg. At det er ikke sånn at det må skrives på den og den måten. Tvert imot, essayet skal jo være fritt. Kanskje det frieste av alt, tenker jeg. Men det handler nettopp om de innsiktene som det gir, og at i det så ligger kvaliteten til essay. Og det er kanskje det som også Georg Johannessen han sier, at det kan ikke være at det er enten et essay eller så er det ikke et essay. Det er ikke et godt eller dårlig essay. Sånn at, og det tror jeg ligger noe i akkurat det som du sier. Og det er også, jeg tenker, i forhold til disse her tingene med altså det debattveldet som har vært i avisene nå, i veldig mange nå, så det kan komme noe godt ut av denne nedskjæringen i avisene, for det kan jo hende at vi får litt, at de roer litt på disse debattene, for debattens skyld. Hvis ikke det er omvendt. Ja, det kan jo, det vil jo gjenstå å se da, men... Det kjenner jeg i hvert fall at det er et stykke, altså det er jo ikke, selv om man skriver godt og skriver gode artikler, har en eller annen mening man skal ha fram, eller det er på en måte ikke essayistikk, føler jeg, eller jeg vet det. For eksempel nå med denne Ali-karikaturen, sant? Det er Ape-karikaturen som dere kjenner til. Da tenker jeg at, herregud, kan ikke det være noe? Kan ikke vi være enige om noe? Eller skal man også bare bla, bla? Men det kan også bety... Nei, det kan ikke bety så mye annet enn at dette er en rasistisk tegning. Kan ikke vi bare være enige om det? Og så... du trenger ikke å skrive et essay for å si det. Nei, men hva for ny innsikt gir egentlig alt den der bla, bla? Da kjenner jeg bare at livet er så kjedelig. Orker det ikke? Det er det motsatte av essayistikk da. Men man blir jo premiert for politisk ukorrekthet. Og... Ja, gjør det. Ja, er det din erfaring også, Geir? Ja, altså det er veldig vanskelig å ikke være imot den offentligheten
som bygger på veldig enkle motsetninger. Jeg er også mer og mer imot det uttrykket samfunnskritisk, jeg, forresten, for jeg er ikke kritisk til samfunn, jeg er veldig for samfunn. Og mer og mer for det, altså muligheten til å si noe hvor som ikke er teknisk og det, jeg må si en ting om det, fordi at i mange år så lurte jeg på hvorfor det er så vanskelig å bli anmeldt. Det er så vanskelig å lese anmeldelser av egne bøker, uansett om de er positive eller ikke positive, og sånn, så er det nesten dødelig å forholde seg til det. Og jeg tror at jeg omsider har skjønt hvorfor, og grunnen til det er at dessverre fryktelig mye som skrives er skrevet i et relativt instrumentelt språk. Og hvis man vil ha et eksempel på det motsatte, så er det da din egen bok. Det du skriver om litteratur, og det er mange andre som gjør det, men det du gjør er et veldig godt eksempel. Det er nemlig, det er ikke et instrumentelt språk. Det er et språk hvor man merker jeg må si det en gang til, de emosjonelle erfaringene til den som skriver. Bare handlingsgjengivelsen i et litt sånn mediokert teknisk språk er jo helt forferdelig. En hvilken som helst bok blir ødelagt av at man liksom forsøker å gjengi liksom handlingen uten i det hele tatt å ha et språk som er i stand til å ta opp i seg hvilke følelser som det handler om. Og den engelske kritikeren James Wood har pekt på akkurat det samme i et essay nå nylig, hvor han også, det var egentlig da jeg skjønte det, hvor han sa, hvorfor er det så ofte at skjønnlitterære forfattere skriver annerledes når de skriver om skjønnlitteratur? Og det forklarte han på en måte som jeg ikke klarer å gjengi nå, for han er veldig elegant, altså. Men igjen, en som skriver med en slags helhetlig menneskelig erfaring i sitt språk. Og det der det er ikke så lett å komme dit at man har et sånt språk, men det er jo det man burde strebe etter hvis man skal ytre seg offentlig om menneskelige saker. Nei da, hvis jeg kan få benytte anledningen til å applaudere boka til Kaja, så er jo det nettopp måten å lese litteratur på, der en altså bruker litteraturen som noe som åpner et refleksjonsrom, da. Det synes jeg jo, og som det er alt for lite av i kritikken, der vurderingen eller posisjoneringen blir viktigere, men nettopp sånn som Kaja er så utrolig flink til, altså hvordan disse litterære tekstene er åpninger til å reflektere videre og sammen med. Sånn at man, ja, det synes jeg er forbildelig, rett og slett. Og også en måte å skrive tekster om litteratur som er veldig inkluderende i forhold til, ikke, det er jo det som ofte er problemet med disse veldig lærde tekstene, altså så, du er jo ikke noe mindre lærd enn andre, men man skal vise at man er lærd, og det blir jo veldig plagsomt og lite inkluderende da. Men man skjønner jo, altså det er akkurat som kvalitet, du trenger ikke argumentere for at alle skjønner hva som er kvalitet og hva som ikke er. Sånn er det, tenker jeg. Jeg tenker også, det er samfunnskritisk, ja. Jeg var litt opptatt av Tor Jonsson nettopp, også fordi han er jo 100 år nå, og det blir alltid veldig sånn, altså diktningen hans blir alltid holdt frem, mens disse artiklene er liksom ikke så nøye med, eller essayene. Han har jo skrevet noen utrolig flotte essay og artikler, særlig i disse Nessler-samlingene. Som jo mange av de er datert og liksom veldig sånn i tida, men de inneholder også noen sånn klare, universelle
altså tenkning rundt sosiale mekanismer og klasse som helt sånn slående, og så tenker jeg at det kunne stått virkelig i en avis i dag, som går på helt sånne, ja, hva er det han sier i den ene artikken? Altså, for dette er jo, altså, Tor Jonsson var jo innhentet av realitetene, det er jo det som gjør det så bra. Han har jo sett, han så jo, han gikk jo vassa i den materielle og åndelige fattigdommen på bygda, sant? Mens resten av landet forskjønner det rett etter krigen, denne bonderomantikken. Men han gikk og vassa i bygdedyr til høyre og venstre, og disse her, altså hva fattigdom gjør med folk da, sant? Og dette, så det har han jo sett, og du ser det du ser, da kan du ikke skrive om noe annet. Så en av de setningene han sier er blant annet det der, at en fellesskapsfølelse med fortiden, som ikke er basert, som er basert på noe annet enn samkjensle med de underkua i generasjonene før oss, skal ikke vår kultur kjenne til. Og det er jo helt sånn to the point, hvis den er opptatt av sosiale mekanismer da, og fellesskap. Fellesskapsfølelse med ulike tider. Ja, for akkurat det der med historisk rom har jo vært veldig viktig for deg. Har du ikke det? Jo, altså det handler jo om denne lengselen mot å føle et slags fellesskapsfølelse da, som er veldig vanskelig å få øye på i vår tid. Altså, hva består det store felles prosjektet av i vår tid? Der vi alle er blitt liksom så materielt rike at vi kan realisere nesten hva som helst av drømmer, og så realiserer vi den samme drømmen, nesten alle sammen. Så det har jeg følt som en sånn grunnleggende skuffelse egentlig over hva all denne velstanden har ført oss. Så jeg har vært veldig opptatt av fellesskapet mellom folk og gjennom ulike tider. Og det finner man jo, for eksempel ved å gå i ruiner, så finner man jo trøst i det som forfaller, fordi at man ser spor av de veldig ferske spor av det som har, hvor man føler tilhørighet. Har du noe du vil? Nei. Nei, nå bare lurte jeg på den støyen som Mari lager ved siden av det hun snakker. Som var litt, det er underteksten, det er jo greit. jeg må, dere har jo begge to vært inne her på noe, den litterære offentligheten og de ulike debattene som har gått og så videre. Jeg skal ikke bringe oss så alt for langt inn i noen av dem, hverken den debatten som går om Knausgård eller den debatten som gikk om essay først og fremst i fjor høst, og som har fått sine utspring også nå i våres. Men det som har vært et gjengangerspørsmål i disse debattene er, hva er et litterært essay? Til forskjell fra et mer sakprosaisk essay. Nå har jeg egentlig varslet at vi ikke skal være så teoretiske og begrepsorienterte, men har dere noen tanker om grenseoppgangen her? Er det så viktig, eller er det noen avgjørende forskjeller? Nei, jeg vet ikke hva litterært essay. Jeg har prøvd å finne det ut, men jeg skjønner det ikke. Kanskje du... Et litterært essay? Ja, jeg skjønner liksom ikke helt hva som er... Nei, men er det kanskje sånn at hvis et essay er bra, så... Så er det litterært? Så er det interessant å finne ut hva det er, på en måte, der og da. Ja. Nei, det der er bare tull, synes jeg. Jeg forstår ikke motsetningen, egentlig. Men jeg forstår motsetningen mellom godt og dårlig. Det gjør det. Og den er viktigere enn på en måte... Ja... Altså, nå har jeg på en måte sikkert gjort meg til talsmann for en slags retning, da, i og med det som jeg nettopp har sagt, med den der evinnelige chattringen om instrumentelt språk og sånn, som jeg egentlig bare har lyst til å fortsette med, for det opptar meg veldig. Og det er klart at det drar, hvis man er opptatt av et språk som, jeg skal ikke si det en gang til, hvis man er opptatt av sånne ting, ser det vel ut til at det drar oppmerksomheten i retning av liksom, hvordan man skriver,
mer enn hva man skriver om, og at liksom kunnskapsdelen da blir borte. Det tror jeg en falsk motsetning. Man gjør forskjellige ting ved forskjellige anledninger. Det andre type kunnskap egentlig bare da? Kanskje. Ja, det meg nå plutselig som lager disse lydene? Det en del av mysteriet hvem det er. Men jeg synes jo vi kanskje også burde snakke om forskjellen på skjønnlitteratur og essaystikk. Altså, det har jo da med det samme å gjøre, bare i en annen kamp, ikke sant? Og det, man kan for eksempel tenke på Alice Munro, som i den siste boka si, så har hun den novellesamling. Og til slutt i boka så kommer det fire historier som hun sier at er not quite stories, og som hun også sier at er selvbiografiske. Og det er et veldig interessant eksempel på en måte, den boka, hvis man er interessert i hva er skjønnlitteratur til forskjell fra sakprosa. Det som skjer, tror jeg, i den boka er at fordi at hun forteller oss at det er selvbiografisk, så leser vi det litt grann annerledes. Og hvis hun ikke hadde gjort det, så kunne de fire historiene antagelig veldig lett passert som noveller, slik de andre er. Dessuten kan man merke seg at man identifiserer seg like sterkt med Alice Munro som Alice Munro, som man gjør med de hovedpersonene som en ellers liksom finner. Ja, hvorfor tror du hun sier det da? Nei, det er jo antagelig en helt reell forskjell for henne. Og samtidig så er det interessant å se på hvor dypt sånne forskjeller stikker. Den samme forfatteren har ved et eksempel forsøkt å publisere en tekst som a memoir i The New Yorker, tror jeg. Og da sa de, akkurat den kan vi ikke ta, fordi erfaringene de gir uttrykk for det er så mange som har skrevet om sånne erfaringer. Og så brukte hun den og lagde en novelle av den, som ble en steingod novelle. Det er klart, grensene er veldig flytende. Men det er noen forskjeller allikevel, og det er det at når du finner essayistiske partier i en roman, så mener i hvert fall jeg at prinsipielt sett så må det da være slik at de essayistiske partiene de har liksom en slags anførselstegn rundt seg. De er tenkt i prinsippet ikke av forfatteren vanligvis, men av en person i romanen. De er tenkt ikke liksom i vår nåtid akkurat nå, men i et bestemt rom, i en bestemt tid som finnes i romanen. Og det gjør, og må gjøre lesemåten litt annerledes. Det setter et slags, jeg har forsøkt å finne en metafor for den beste metaforen jeg dessverre har funnet nå, er at det står et slags anførselstegn rundt det. Dette betyr ikke at forfatteren kan løpe fra ansvaret for hva som står der. Det som er skrevet er jo skrevet, men det må leses på en annen måte. Og dette opptar meg fordi at jeg synes at mer og mer så ser jeg eksempler på at vi liksom mister evnen til å se det særegne, rare, spesielle grepet som skjønnlitteratur byr på. Nemlig at man prøver ut noen tenkemåter og tenker at hvis jeg var en 57 år gammel kvinne som bodde i Kongsberg, og som nettopp var blitt forlatt av mannen min, og som tenkte på sånn eller sånn, da ville jeg antagelig kunne tenke sånn og sånn. Det er noe helt annet enn at jeg sier at her er jeg, den evinnelige Geir Gulliksen, og nå mener jeg som vanlig, eller til forskjell fra før, mener jeg nå sånn og sånn. Det er noe helt annet. Og det byr på helt andre muligheter. Og vi kan ikke gi fra oss de mulighetene, hverken som forfattere eller som lesere. Ja, nei, jeg tenker jo det er jo mange romaner som har essayistiske partier. Og man kan vel også tenke seg de som en karakters lengre monolog, utgreiing, uten at det skal være anførselstegn, eller som en... Eller... Jeg mente bare anførselstegn som en slags metafor for at
den monologen er liksom satt inn i en sammenheng. Ja, ja, ja. Som ikke er den vanlige liksom den er ikke det en del av forfatterens meningsproduksjon ellers. Det er ikke en vanlig del. Nei, en annerledes del sånn, ja. Av forfatterens meningsproduksjon. Ja, nettopp, ja. Det var bare det jeg mente. Ja, ja, ja. Nei, for ellers så kan det jo det er jo enkelt å legge inn et essay sånn sett i form av en tale eller et innlegg på en konferanse som en eller annen karakter. Altså sant? Det, ja. Mm. Men ellers så tenker jeg at essay, i hvert fall sånn som jeg tenker å bruke essaystikken, så er jo det, den er jo, skal jo på en eller annen måte være etterprøvbart. Det er sakprosa. Men vi bruker jo masse skjønnlitterære virkemidler i det. Men det er en annen type kontrakt med leser, at det som jeg skriver skal på en måte kunne etterprøves, at det har med virkeligheten å gjøre på den måten. Da. Ja. Og eget, altså eget i essay, da er det meg. Jeg skriver egform i romaner også, men da er det ikke meg. Og, ja, litt sånne ting. Jeg skrev jo et essay om Spania, altså om Costa Blanca. Jeg er veldig opptatt av det i en periode. Om den utbygging og utflytningen som har vært der, av nordmenn og folk fra hele Europa. Og når jeg hadde skrevet det essay, så hadde jeg lyst til å jobbe mer med det. Tematikken, og da skrev jeg en roman. For det følte jeg det var liksom noe jeg måtte gå til roman for å jobbe videre med det da. Så sånn jobber jeg da. Og det er jo også en del av de samme tematikkene som går igjen i altså romanene og essaystikken din egentlig. Jeg tenker på dette med arbeid for eksempel. Altså arbeid pågår er jo en titel både på et essay og på en roman du har skrevet. Og et essay om et essay. Nettopp. Som for å slutte sirkelen. Ja. Neida, men det er jo... Det er, men sånn har vel du det også som forfatter, at det er jo en... Det ene arbeidet er jo på en måte en forutsetning gjerne for det neste. Det er jo ikke... I hvert fall her er det sånn, det henger sammen, at det er en pågående prosess da, at tingene holder på å utforske. Ja. Og som en kanskje aldri helt blir ferdig med heller. Men det tar jo ulike former, og en oppsøker ulike kilder til erkjennelse og til ny innsikt. Og så forandrer en seg selv, ikke minst. Men jeg opplever jo at det er grunnleggende forskjeller som ofte blir liksom vasket litt bort. Sånn, etter at jeg hadde skrevet det der «Se min kjole»-essay, så utgav jeg en roman som heter «Forenkling». Og en av de tingene som jeg synes var virkelig, virkelig vanskelig med den romanen, men som jeg bare måtte liksom, men som er en del av romanskriving, var at jeg ser at den gir uttrykk for mange ting som jeg ikke er enig i, på en måte. Som har med kjønn å gjøre, for eksempel. Og derfor så, og på et eller annet tidspunkt da, så var det en kritiker som mente at den ga uttrykk for akkurat hva jeg mente, og det en av de få gangene jeg har reagert mot en kritiker, og det var nettopp fordi at den gjør ikke det. Jeg er helt uenig i det som står der. Men det er en del av skjønnlitterærskriving, er at man kan komme til å skrive ting som går imot ens på en måte, meninger. Da. Det er jo en av de store frihetene, og en av de liksom, vanskelige, rare tingene ved skjønnlitteratur. Og hvis man ikke skjønner det, så blir det bare tull. Vi kunne antagelig holdt på i det uendelige, men vi begynner å nærme oss slutten, rett og slett. Så jeg har lyst til å avrunde med å spørre dere liksom, litt mer om, jeg vet ikke om vi kan kalle det en kontekst, men jeg er interessert i om dere selv tenker at dere plasserer dere i en slags tradisjon, eller om dere har noen spesielle inspirasjonskilder når det gjelder essaystikken deres. Og da tenker jeg ikke nødvendigvis sånn veldig trang forstand, men da dere begynte å skrive, om det var noen dere visste om på forhånd som dere hadde lyst til å gå i sporene til. Eller, ja. Da jeg begynte å skrive artikler, så var det bare fordi at jeg så at sånne ting, sånne, ja, det som
Jan Erik Vold og Dag Solstad og mange andre gjorde, var veldig viktig for meg. Og så ville jeg gjerne prøve å gjøre det samme, fordi at jeg følte at det var... var ikke for at jeg nødvendigvis trodde at jeg var god nok til å gjøre det, men for at jeg følte at det var ikke så veldig mange andre som var interessert i å gjøre det. Men det har jeg gått over, som sagt. Og nå, mer og mer, så tenker jeg at essaystikk for meg kommer til å handle om en eller annen utprøving av som ligger i det der feltet som jeg prøvde å si noe om ved å peke på Alice Munro. Altså at noe som har med samfunnet å gjøre, og som har med personlige erfaringer å gjøre, og som noen ganger kan skrives frem som essaystikk, men som andre ganger kanskje heller kan plutselig forvandles til romanmateriale, eller omvendt. At det, jeg synes det er veldig interessant å være i det litt sånn uavklarte, der, egentlig. Veldig uavklart svar, da. Det passer vel essay-sjangeren. Ja, nei, altså, jeg var overhovedet ikke opptatt av å plassere meg i noen tradisjon, og visste vel knapt om noen heller. Altså, det er bare, som sagt, så har det bare utviklet seg sånn, den skrivingen, og straks det liksom begynte å gå opp for meg at det var at man jobbet innenfor en essayistisk tradisjon, så kjente jeg jo tvert imot veldig skamfull, og ble veldig sånn, begynte å legge merke til hva folk egentlig sa om essay rundt omkring. Og så har jo en bekjent så typisk som sa, ja, disse folkene, sa, de har lest en bok og sett 10.000 filmer, og så skal de skrive essay. Sånn. Og det var bare sånn, herregud, ja, men det var bare og sånn type uttalelser. Plutselig begynte jeg å legge merke til, det var sånn de snakket om essay, og det var ikke for hvem som helst. Og det kunne i hvert fall ikke være for meg. Og, ja, vi har jo et ord i Odda, jeg kommer fra Odda, da har vi et ord for det, mallig, som de bare bruker i Odda, som betyr, og hvis du er mallig, du kan jo ikke gå gjennom gågata i Odda med solbriller uten at noen påpeker at du er mallig. Sånn? Du kan jo tenke deg... Ja, nei, jeg skal, ja. Nei, men... Du gikk ikke gjennom noen alt av messe i samlingen din, er det du sier? Nei, men... Så det var en veldig jålet måte å være forfatter på, gå rundt og kalle seg essayist. Så det kjente jeg rett og slett egentlig bare skamme. Men det er klart at jeg har mange som er inspirert av romanforfattere. Mange er jo også essayister, og som sagt... skriver essayistisk i romaner, og ja, så det, jeg har ikke vært sånn opptatt av den essay-tradisjonen står jeg i, eller, ja. Det har ikke jeg. Så, men, fra å føle veldig sånn skam, så kjenner jeg mer med trass. Slutter du deg til det, Geir? Nei, jeg er så ambivalent. Det er liksom bare det som blir stående. Ja. Da avslutter dette mellom trass og ambivalens. Tusen takk til dere.